Rune Olsen, hvorfor er det viktig å stemme på mandag? Nei, jeg mener at det er viktig for fagbevegelsen at vi har en regjering som jobber med oss og ikke mot oss. Og det er klart at det blir en blå-blå regjering, så kommer det til å bli omfattende privatisering på alle områder, også innen samferdsel. Så jeg mener jeg oppfordrer folk til å gå ut og stemme og bruke stemmemuskelen og stemme rødgrønt.